Hektisk hverdag? Mamma, jeg finner ikke fotballen min. Har du sett ned det? Gå for noe enkelt til middag. Hos Rema 1000 får et stort utvalg av enkle middagsretter for under 100-lappen. Hva med for eksempel deilig pølselapskaus? En sikker vinner hos alle. Nå er det mat. Det enkle er ofte det beste. Rema 1000. Bare lave priser.